God dag, folkens, og velkommen til den 6. videoen i serien om drone i Norge. I dagens video så skal vi gå litt nærmere inn på reglene som jeg startet i forrige episode. Det begynner å bli vinter, men reglene gjelder like fullt. Vi skal gå litt nærmere inn på underkategori A2 i åpen kategori. A2 er også delt inn i 2 deler. Den ene den gjelder ikke lengre, det var kun frem til januar i år, altså 2023. Så den tar jeg ikke med i den videoen her. Grunnen til at mange kanskje vil gå på A2 i stedet for A1 eller A3, det er at du kan fly nærmere utenforstående eller nærme objektet med en litt større drone. Hovedregelen derimot i A2 er at du ikke kan fly nærmere enn 30 meter horisontalt fra utenforstående mennesker. Har derimot drona di en såkalt sakte modus, som gjør at drona ikke flyr kjappere enn 3 meter i sekundet, da er grensa ned på 5 meter horisontalt. For å kunne fly i A2 så må droner være C-merket, og da er det C2 som gjelder. Vektbegrensningen i A2 det er under 4 kilo. Har du sett forrige video, så husker du kanskje at i åpen kategori så er maksgrensa totalt sett 25 kilo. Men da havner vi på A3 under kategorien, og du må holde deg lenger unna. Men i A2 så er maks 4 kilo. Det er ingen datobegrensning under A2. Skal man fly i A2, så må operatøren ha registrert seg som operatør. Aldersgrensa på A2 er som andre underkategorier, altså 16 år. Og igjen så har vi den regelen om at hvis piloten er under 16 år, så må man ha en som er over 16 år ved siden av seg, som har registrert seg som pilot. Og den under 16 må også ha registrert seg som pilot, men han kan ikke fly alene. Det er litt flere regler som du må oppfylle for å kunne fly i A2. Det er det som gjør den litt mer komplisert enn A1 og A3. Blant annet så er det grunnleggende. Du må ha registrert deg på nett, du må ha tatt nettkurset, du må ha grunnleggende netteksamen, du må ha egentrening. I tillegg må du på en trafikkstasjon og gjennomføre eksamen der. Jeg har en helt egen video på det hvis du lurer mer på det. Og selvfølgelig så må du ha gått gjennom brukermanualen på den dronen du skal operere. Litt kortere video i dag, men vi har faktisk kommet gjennom A2 underkategori. Så lykke til, og kos deg med flyvinga. Til slutt så må jeg jo spørre da, har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes.